Ja, kjære ungdomskonferanse til Industri Energi. Nå står jeg på kontoret mitt i Oslo og spiller inn en video på forhånd for konferansen deres. Det er sånn at vi har planlagt å reise til Brussel med forbundsstyret vårt, der vi også skal ha en felles seanse om situasjonen i Europa med forbundsstyret til FLT. Et forbund som vi nå driver og forhandler om sammenslåing med. Så det blir en spennende tur, samtidig som dere har en spennende konferanse. Det er jo en litt spesiell tid vi lever i akkurat nå. Det er sånn at ser vi på situasjonen i Norge per i dag, så har vi en rekordlav arbeidsledighet. Vi har faktisk mangel på arbeidskraft for mange sektorer i norsk arbeidsliv. Det er også sånn at vi har rekordhøy sysselsetting. Det er veldig mange som har kommet inn i arbeid den siste tida. Men til tross for at det her ser bra ut, så har vi en del skygger som hviler over oss. For vi er et lite land med en sterk industri, en eksportrettet industri, som i all hovedsak eksporterer de varene og tjenestene vi produserer til Europa. I Europa har vi en krig som pågår, og den krigen er først og fremst alvorlig for de som er angrepen og som er under konstant bombardering av bomber og granater, og der det går menneskeliv tapt hver dag. Men det er også sånn at en bieffekt av dette, det er at vi har en energikrise i Europa, og der at prisen på energi både er høy, og der i mange land i Europa, i motsetning til Norge, også er mangel på energi, som er en utfordring. Og det gjør at mange land går inn i en spiral nedover, der vi ikke snakker om å utvikle industri og velferdssamfunn, men der man faktisk ser for seg at man nå går inn i en situasjon der du skal begynne å kutte i forbruk og i levestandard. Og det er en alvorlig sak, og igjen, først og fremst alvorlig for de landene og befolkningen i de landene som er i den situasjonen, og der antall fattige, altså folk som lever under fattigdomsgrenser, øker, som også gir negative politiske effekter, sånn som for eksempel i valgene som har vært i Italia, der vi ser at det er et fascistparti som skal danne regjering, men også andre plasser der vi ser at vi har udemokratiske politiske partier som tar over makten. Men det er også negativt på sikt for norsk industri. Som sagt, vi leverer storparten av det vi produserer til Europa, og vi er faktisk avhengig av at Europa fungerer, at de kjøper aluminiumen, at de kjøper silisiumen, at de kjøper de andre industriproduktene som vi produserer. Eller så blir det som det var under pandemien, man produserer for lager, altså vi påventer at man skal få i gang et marked igjen. Så dere har nå en veldig viktig konferanse. Dere skal utforme politikken for ungdommene i forbundet. Men jeg ber dere om å gjøre det litt med blikk på det som skjer både i det norske samfunnet, men faktisk også utenfor landets grenser. Og tenk over at man skal planlegge et ungdomsarbeid for i dag. Vi skal planlegge ungdomsarbeid for et år. Men jeg tror det er veldig viktig at dere tenker fremover at vi lever i en tid som er fryktelig vanskelig. Og der er det viktig at dere er på. Altså, for er det en ting som kan være med å stabilisere et samfunn i krise, så er det en sterk fagbevegelse. At dere ungdommer nå møtes for å diskutere fremtiden er utrolig viktig. Ikke bare for fremtiden til Industri Energi, men også for norsk fagbevegelse, det norske samfunn og Europa i årene fremover. Det har vært veldig mye alvor. Nå skal dere ha en konferanse der det også skal være sosialt, og der dere skal bli kjent med hverandre. Ha det trivelig og deg i lag, og det skal dere selvsagt ha. Så jeg ønsker dere lykke til med en viktig konferanse for dere, men også for Fagforbundet Industri Energi. Lykke til, og vi skal tenke på dere der vi er neste helg.